Da er frokosten unnagjort i store monner. Vi er på vei ned på skistadion og skal nå følge Kristin på hennes vei mot gull på vei 2 og gull i OL. Vi skal jo vise oss frem litt ut i løypa. Kan vi jo se hvordan vi skal synes ute her. Det er gult! Jeg må legge meg der, jeg bare venter da. Ja vel! Ute på 2 kilometer, så er det fortsatt Heidi Weng som leder av, 7.41. Vi venter snart på juniorjenta inn mot... Weng var jo da 10 sekunder foran Gausen, ute på... Og nå er 79, siste i dag, da kontrollerer hele feltet, Kristin Strømmer Steira! Du må jo bort i svingen og jage litt. 2nd place after 5 kilometers, 4 seconds. Hold on, man! Få ta det tid! Motivert, Vibeke. Heia, kom igjen, Kristin! Heia! Du får den til Kristin! Kjempebra, Kristin! Best i verden! Oppe med flagget! Kom igjen, Kristin! Dette går bra! Best i verden! Steira nest best av de norske, så det Bjørgen. Om andreplassen, så det Frank på en halv minutt ned til. Nå er vi på en svar, 30-02, en halv minutt på seg neste. Slutt med 52 sekunder bak Bjørgen, og 12 sekunder foran Arian. Helt øverst på den øverste trinnet, som så mange ganger før, er på banestøren i suveren stil. Rarones! Ja, hvordan føles det? Klassiske spørsmålet. Veldig bra. Det er kjempegodt fornøyd i dag. Og dere var godt synlige, så dere hørte dere. Ja, du hørte oss. Det var bra. Vi er en frisk gjeng. Bli best gjengen. Vi er bli best gjengen, og vi er ute i dag for å heie på Kristin. Jeg prøvde også i går, og var veldig fornøyd med andreplassen henne. Og vi trodde det var kuer i dag, vi var først på stadion, så vi er på hockey. Vi også, disse er med og skal gjøre Kristin Strømmer Steira best mot OL. Hvordan gjør man det? Ja, med de rette holdningene så går vi i hvert fall et spekke og får rett kunnskap i forhold til teknikk og det mentale. Og så er det jo beinhard jobbing hver eneste dag for å vinne, da, som er vanskelig selvfølgelig. Foran Martin Kristoffersen, Therese Johaug, Kori og Fri nummer 8.
Og nummer to, fra Gjelforsøk, Kristin Størmer Steira! Og dagens vinner på 5 kilometer klassisk for kvinner, som i går, som tidligere, fra Rognes IL, Marit Bjørgen! Marit Bjørgen, Kristin Størmer Steira, Marte Kristoffersen, de er de tre beste på 5 kilometer. Gjengen, vi har snakket med deg i før start, og vi er her og heier på deg. Hvordan var de til å heie i dag? Veldig bra. Det fungerer å gå litt her, etter både synging og ropping på stadion, men det er hatt det før. Det er bra, så da vil du sende en hilsen bort til deg, da. Hallo! Hei, Kristin! Og vi ligger jo litt tilbake, gutter. Hei!